Nå er det dag 3 av Bygg Reistøy, og stemningen har vært på topp så langt. I dag skal vi sjekke ut flere stands og snakke litt med de i Byggfakta. Ja, nå står vi her med Pål Engseth fra Byggfakta. Du kan da kanskje begynne med å forklare hva er Byggfakta? Byggfakta er byggebransjens informasjonssenter. Vi har flere produkter ment for forskjellige segmenter i bransjen. Jeg kan jo bruke den som er her. Først og fremst så har vi Byggfakta-bladet, som er et fagblad for bransjen. I tillegg så har vi Byggfakta Live, som er det som kanskje vi er mest kjent for, altså prosjektinformasjonen vår og styringen av den, hvor kan si, hele Bygge-Norge bruker dette som et verktøy for å finne fram i bransjen og for å finne de prosjektene som er viktige for dem. Så har vi en produktdatabase som heter Produktfakta. Der får du med deg HMS-detaljer, du får med deg CAD-detaljer, du får med deg alt som trengs for at beskrivende ledd skal finne ditt produkt. Og det er en database som vi markedsfører mot det profesjonelle markedet, og det er viktig for oss, og det er viktig for kundene våre at de blir sett og at de blir beskrevet. Så har vi Byggfakta Bolig. Det er et produkt som går mot forbrukermarkedet egentlig. Altså vi selger til bedrifter, men bedrifter som ønsker å komme i kontakt med de som skal bygge nytt, enten hus, hytter eller garasjer, eller som flytter og har et oppussingsbehov, da bruker de tjenestene hos oss for å markedsføre seg mot dem, og det er altså en kjempebillig måte å komme i kontakt med de som skal gjøre noe. Det nederste produktet, det er VVS-aktuelt. VVS-aktuelt er jo da et annet fagblad som vi har kjøpt inn for noen år siden, men som passer godt i porteføljen vår, og som selvfølgelig henvender seg mot VVS-bransjen. Så det er kort fortalt Byggfakta. I tillegg så har vi selvfølgelig en del mindre supplerende produkter også. Kan du fortelle litt mer om VVS-aktuelt, og hva er historien bak det? VVS-aktuelt ble startet av en lokal aktør i Moss for en del år siden. Og de slet med å få, kan si, de slet med å få lønnsomhet i produktet. Den gangen så hadde vi også flere blader, og som en kallet profesjonell aktør i markedet, så vi muligheter i det produktet ved å gjøre noen grep. Og det har vært en god suksess for oss. Bladet har fortsatt å vokse og har en fornuftig lønnsomhet. Hva menes egentlig med Norges største uavhengige byggmagasin? Nei, vi er uavhengige fordi at vi er kommersielle. Vi har kommersielle eiere og er opptatt av å faktisk få lønnsomhet i det vi driver med. Sånn at eierne våre, de har ikke noen bindinger noen sted. Altså vi har ikke noen relasjon til noen som gjør at ikke vi kan være frittalende. Og der vil det være noen av konkurrentene våre som er eid av organisasjoner, og dermed selvfølgelig vil være venner med dem. Så det er nok hovedgrunnen til at vi sier at vi er uavhengige, og de andre kanskje ikke er det. Hvordan var det du begynte? Hva er dine... Hvor er det du kom fra? Ja, jeg skal vel ikke ta fra jeg var født, men jeg er født i Drammen. Det er jo positivt i dag. Det var ikke positivt for 20 år siden. Men jeg begynte faktisk i Byggfakta for litt over 20 år siden. Og har begynt som selger. Kom fra en annen salgsjobb og syns Byggfakta var kjempespennende. Jeg har solgt prosjektinformasjon. Og så har vi, etter hvert som bedriften har utviklet seg, så har jeg fått lov til å være med på den reisen og fått lov til å få nye posisjoner. Sånn at de siste 15 årene faktisk, så har jeg vært sjef. Og jeg var ganske ung når jeg begynte, og føler vel at jeg begynner å få litt grepet på den nå. Tusen takk for det. Da har vi hørt litt om Byggfakta. Går vi videre.